jeg kjøpte en i sånn litt sånn turkisfarge, selv om det kommer veldig dårlig fram på kamera her. Men jeg får ikke lyset til å funke her akkurat nå. Også en sånn lys vinrød. God morgen. Jeg sitter og spiser frokost. Mamma kommer og henter meg om en 3 kvarters tid. Og så skal Guro og Petter hente oss hos mamma. Og så kjører vi til Ski etter det. Men jeg måtte spise litt først, og så må jeg gjøre meg litt grann i stand, gjøre noe med det håret her, liksom. For eksempel, kan ikke gå sånn på ski. Nå hørtes det ut som jeg skulle gå ut og gå på ski, men skal ikke det heller, ja, altså. God morgen. I dag så skal vi til Ski Storsenter, sammen med mamma, Pia og Mari. Så det blir veldig hyggelig. Mamma har snakket om at hun har lyst til å dra til Ski Storsenter en gang i sommerferien sin uansett, så da var det sånn, ja, da gjør vi det. Så vi skal straks kjøre gårde, jeg skal bare kle på meg. Jeg er så usikker på om jeg skal ta på meg på en måte lammebukse, men jeg vet ikke helt om det er nødvendig. Tror jeg går for kortbukse, altså. Da har jeg kledd på meg. Dagens antrekk er bare den svarte buksa fra Kapal som jeg viser utallige ganger. Hvite joggesko jeg har fått av mamma, for hun skulle ikke bruke dem lenger. Og en grønn langarma genser fra hennes som er ut, tror jeg det er. Hvis ikke det er Kapal, jeg husker plutselig ikke. Men det er ikke det beste været ute, så jeg tenkte at en litt tynn langarma genser gjør ikke noe i dag. Og hvis det blir litt varmt, så kan jeg bare dra opp på armene, og så klør jeg nesa. Mamma er nok på vei for å hente meg, ikke om alt for lenge. Og så er vi klare. Jeg lurer på om jeg skal ta med meg regnjakka forresten. For det ser veldig utrygt ut hvis ikke jeg bare skal ta med meg en vanlig jakke, tilfelle jeg synes det blir litt kaldt. Guro er den heldige vinneren i dag, som dytter rundt meg. Vi har vært på Elkjøp og sett på kjøkken til mamma, så vi har fått med den katalogen. Så nå har hun funnet seg et annet kjøkken enn det hun egentlig hadde tenkt til, men det var veldig mye. Jeg synes det var finere det, men jeg er sikkert jeg er litt partial siden det var grønt. Grønt, da. Det var jo liksom mørkgrønt, så det var jo en veldig fin farge. Ja. Jeg fikk kjole av mamma når vi var på Ski Storsenter i stad. Det var kjøpt på Savanna, for de hadde halv pris av rød pris, så den kostet 150 kroner. Jeg skal ha den på meg på bursdagfeiringen til Petter på lørdagen. Jeg synes han var utrolig fin, og han var faktisk veldig fin på også. Og så fikk jeg også genseren jeg har på meg her. De hadde den bare i XL, så jeg kjøpte den i XL, men det her er en sånn veldig fin genser som jeg kan ha på meg når jeg trener opp hos fysioterapeuten, for den er ikke nødvendigvis veldig tjukk. Og jeg, som sagt, som jeg har nevnt flere ganger, har blitt litt frysepinne, så da passer det med en litt, ikke for tjukk genser, men fortsatt en genser, for det er veldig deilig. Det ble en liten hvil etter at vi kom hjem fra Ski Storsenter i stad. Men det var veldig deilig å komme hjem til skikkelig rent hus da. Det skal sies. Jeg driver og drikker litt saft. Men jeg tenkte jeg skulle vise dere det jeg kjøpte meg på Ski Storsenter i dag. Jeg fikk meg en ny vårjakke da. Av alle ting. Hvorfor ikke? Eller høstjakke blir det egentlig.
veldig rart lys her, men jeg... Det en sånn kåpe, altså det mer en kåpe enn en jakke egentlig, for den ganske lang. Og så det sånn at du snurper den inn i livet, hette, kjempefint til høsten, når det gjerne regner litt. Jeg kjøpte meg også to like kjoler på Sissy. Og det sånn, jeg kaller det for ballongkjoler, for det strikk liksom nederst, som gjør at liksom den går litt inn. Og så det lommer, og jeg kjøpte en i sånn, litt sånn turkisfarge, selv om det kommer veldig dårlig frem på kamera her. Men jeg får ikke lyset til å funke her akkurat nå. Også en sånn lys vinrød-aktig en. Så kjøpte jeg meg en grønn genser, som jeg tror også Pia kjøpte seg like av. Og så kjøpte jeg meg en mønstret rosa en, som Pia også kjøpte seg grønn av. Så nå skal vi matche litt da. Det var en utrolig hyggelig tur i dag, og vi spiste kjempegod middag på Egon. Jeg spiste tacosalat. Den så utrolig god. Nam. Nå skal jeg ta og få gått og løst av videoen til i morgen. Og så tenker jeg det at... Eller jeg skal ikke få lastet den opp, det gjør jeg ikke før jeg skal redigere vloggen og sånn. Men jeg skal ta og få lagt den over, for den ligger på en slags en ekstern harddisk som jeg fikk av Pia. Så jeg skal bare ta og legge den over på PC-en, sånn at jeg har den der til etterpå. De to kjolene... Tenkte at jeg skulle ha på meg en. Jeg tenkte jeg skulle ha på meg en av dem på lørdag når vi feirer eller når vi feirer 40-årsdagen til Petter sammen med venner, og så tenkte jeg at jeg skulle ha med den andre på kilbåten, men jeg har ikke bestemt meg for hvem av dem jeg skal ha med og hvem av dem jeg ikke skal eller hvem jeg skal ha på lørdag og hvem jeg skal ha med på ferie eller på turen da. Vi kjøpte også en pakke med 20 engangsmasker i dag. Fordi at siden vi skal med kilbåten, det ikke på en måte, det ikke sagt noe sånn at du må, sånn ja, det hadde sikkert blitt bedre lys der borte. Det ikke lovpålagt å ha på maske når vi skal på båten, men de anbefaler nå å ha på maske når man skal gå på og av båten. Så da kjøpte vi det, sånn at vi kan gjøre det, for det vi kan... Og vi har snakket med mange som har vært med kilbåten den siste tida, som skryter veldig av Color Line, og hvor flinke de er til alt av smittevern og sånn. Så det vel ingen av oss som bekymret for å dra med den båten. Og vi går ikke i land i kil, vi holder oss på båten, vi holder avstand, og vi stoler på at de vet hva de gjør. Så vi gleder oss veldig til turen, men vi fant ut at vi kunne, så lenge de anbefalte det, så fant vi ut at vi skulle ta det på. Fargene kom litt bedre frem nå, altså. Så det liksom, kanskje ikke den blå, og så det den røde. Så vi får se hvem jeg lurer på om jeg har lyst til å ha med den blå på båten, og så ta på meg den her på lørdag. Vi får se. Jeg sitter og spiser kveldsmat, og etter det så skal jeg gå og legge meg. Jeg skal ikke til fysioterapeuten før klokka 1 i morgen, så jeg har litt god tid på dagen, men det gjør ikke noe. Men klokka har blitt 10:30 allerede, tror jeg var. Så derfor så sier jeg god natt og sov godt, og så ses vi i morgen. Nå sier jeg god natt og sov godt. Skal jeg bare få tatt og redigert vloggen. Ja. Det har vært en kjempefin dag i dag. Kos meg masse sammen med Pia, mamma og Petter. Så, veldig bra. Men tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.